Hei, jeg heter Erik Follestad. Jeg har lagt opp som hockeyspiller, men nå skal dere få bli med inn her og møte landslagsgutta og bli like godt kjent med dem som meg. Kom! Lars, er det bra? Du? Alt i orden? Ute. Når skal du gifte deg? Jeg skal gifte meg om et par måneder. Hvordan var du fridd da? Det må vi ikke ta her. Vi kan ta det etterpå. Har ikke du vist meg hvordan du fridd da? Det var helt vanlig fridd. Jeg skal ikke vise det nå. Har du ring noe, eller er det bare hun som er? Jeg har ikke ring. Nei. Men fortell oss noe. Nei, jeg fridde det da. Det er sånn folk gjør når de er glad i hverandre. Hvor? Ja. Hjemme, i leiligheten. Jeg var hjemme en dag. Nå skjelver du litt, er du litt... det er ikke noe jeg... Utenfor zonen nå? Ja, det er ikke helt komfortabel. Der er det muligheter! I mål! Ken-André Aarlev! 1-1 mot Danmark! Danskene sjokkåpnet, men vi svarer! Vi svarer! Nå har vi jo gått tre mesterskap uten å komme til kvartfinalen. Det hadde vært veldig gøy om vi klarte det igjen i Roy sitt siste mesterskap. Og klart med Soka nå som har meldt seg til tjeneste, og vi egentlig kun mangler Patrick Thoresen, så tror jeg den muligheten er god. Men igjen så handler det vel om å vinne de riktige kampene for Norge, for vi vet at det er noen lag som vi er skikkelig underdogs mot, og så er det noen som vi kommer til å spille jevnt mot. Men jeg tror jo med tilnærmet fullt norsk lag på plass, så bør vi kunne fighte om en kvartfinale. Nå må vi slå Danmark i første matchen med en gang. Så vi får være klare med en gang og sørge for at kroppen og huene er der på første nedsløp. Right here, live and exclusively on Fox. Backhanded into the net, Zuccarello. Yandel's coming deep. Zuccarello shoots and scores! Here's Bouchard by Tidal. Zuccarello with him. To Zuccarello, he scores! Det er en utrolig bra spiller og en bra type å ha i garderoben også. Så vi tar imot den med åpne armer. Han har hatt en veldig bra sesong. Det som er bra med Mats er at han er ikke bare en bra hockeyspiller. Han er også en flott representant for norsk hockey. Har gode verdier og står for litt av det hockeyen ønsker å stå for. Og er en god lagkamerat som kan gjøre de andre bedre. Så han er en viktig mann å ha i troppen. Er det lengst skulle, det er vel Martinsen eller Suka? Det er kanskje ikke størrelsene kommer an på, men Mats Zuccarello Aasen er den laveste spilleren på landslaget, og kanskje den med den lengste kulla. Det ser bra ut det da. Det går å se bedre enn ut enn alle oss.
Med sine 1,71 på strømpelesen han 29 centimeter kortere enn NHL-kollega Andreas Martinsen. Landslagskollegene synes åpenbart at VG stiller terningkast 1 spørsmål, men vi prøver likevel. Hvordan synes du det ser ut? Nei, men han ser bra ut, han. Hvorfor tror du han startet med det? Nei, det jo forskjellig. Det jo han likte eller det jo forskjellig hva man liker, bare det da. Altså med en gang så trodde jeg egentlig at jeg bare for jeg skulle takle han bekken der. Men så jeg vet ikke helt hva han igjen er det med. Han kom seg inn bak der. Så jeg la faktisk ikke merke til at jeg taklet to før jeg kom I boksen. Og det var noen som bare ja, sa liksom ja, du tok to igjen der. Og så jeg klippet etter kampen. Men jeg vet ikke, det har faktisk aldri skjedd før på min del. Var ikke intensjonen? Nei, det var det ikke. Det var intensjonen var å ta han femmeren der, og så kom han elveren med I samme slengen. Det jo litt det som altså, jeg må spille på der borte. Altså, det det som jeg, når jeg har spilt I Europa og på landslaget, så får man ikke så... Altså, man har kanskje ikke så nytte av en sånn type spiller, for hockeyen litt annerledes, mens der borte på mindre baner og hvor hockeyen mer fysisk, og du spiller kamper hele tiden, så det en ganske stor del av det å vinne kamper, og det en viktig del. Så og det noe som min styrke, som jeg må spille på. Med en gang jeg kom litt bort fra det, så fikk jeg høre av treneren. Og nå vil Downey ha en del av den store kiden. Ja, this is the Norwegian Andreas Martinsen. Altså, jeg ikke noen sånn stor fighter sånn sett. Jeg ikke noe... Jeg synes det supergøy å gjøre, men det sånn som skjer innimellom når... Ja, da hadde jeg en takling på en, og så kommer han og synes ikke at det var greit, og da måtte jeg egentlig bare ta den fighten. Så, men det jo... Ja, det litt sånn som kommer og når jeg spiller sånn som her, altså, da blir det noe... kommer det noen innimellom og ikke synes at det greit, så da må jeg bare stå for meg selv, da. Ja, I fjor så fikk dere munnkurv, ikke snakke med media, bare hold kjeft og redd pøkken, men I år kan du prate litt. Jeg håper vi får litt friere ting, jeg har ikke noen måte å prate med dere, det tror jeg ikke de andre to har heller, så vi får se. Han keepertenneren bestemmer det meste, så det bare å smile og si ja. Hvordan ser du på keepersituasjonen på landslaget per nu? Den tøff. Det kniving om plasser og om spilletid. Så nå vi tre stykker, men det jeg og Lars som har stått her nå I oppkjøringen. Så får vi se hva som skjer fremover nå. Hvis du ikke presterer, så blir du fort utlatt. Så det hardt. Russland som vertsnasjon. Fordel, ulempe for Norge, eller det å spille et VM I Russland? Jeg tror det rett og slett bare blir fantastisk gøy, og det bør jo gutta også glede seg til å møte Russland I et VM I Moskva. Vi vet at dette favorittidretten til Putin, og de dumma seg ut I OL I Sochi, I hockeyen der. Vant riktig nok VM noen måneder etterpå, men det var ikke på hjemmebane. Dette på hjemmebane. Dette her skal Russland vinne. Så I den kampen I hvert fall underdogs, men veldig kult å være med i et VM I Russland, I gruppa til Russland, tenker jeg da. Kan ikke du ta deg på overkroppen? Nei. Jo. Nei. Ta en enhånds push-up da. Du burde by på den, ass. For så du er landslagslege, og så du best trent på landslaget. Nei. Ta bare dra opp litt grann. Nei. Dra opp litt grann. Nei, hemmelig. Kan jeg få gjøre det for deg da? Nei. Men du best trent, se på de armene. Kan ikke du sammenligne armene med Lars? Nei, det skal vi ikke gjøre. Det mye på meg her da. Kan vi ikke... Få se. Dra opp her da. Ikke sant? Hva fettprosenten? 5, kanskje, fem, ja. Noe sånt. Og du 50 år? Faren min ikke 5 I fettprosent, altså. Du har litt tøffere gener der, har du ikke det? Altså, jeg har 5, men han
fatteren ikke fem. Hvorfor gjør du det? Det veddemål med sønnen? Ja, det var veddemål med meg selv. Ok. Det var det. Og du tar mellom, hvor mange tar om dagen? 500.000. 500.000? Ja, sånn omtrent. Ja, og hold noen gående. Det jævlig greit, vet du, for du kan trene før du går på jobb, så ferdig med det. Hvor lang tid bruker du? En time. En time? Ja.